Velkommen til nok en forelesning i IB 101 Web og Media. Vi starter med å se på værmeldinga for påskeferien. Dere ser at det skal regne her og resten av landet, så det betyr at dere har god tid til å jobbe med neste obligatoriske oppgave i det kurset her. Eller noe helt annet. Les ei bok. I dag så skulle egentlig Georg Inge Panser komme. Han kunne ikke, men han kommer etter påske. Så det blir kjempebra. Så da må vi prate om noe annet i dag. Så derfor tar vi neste tema, som er å bruke multimedia, skråstrek, andre tjenester på nettet, og integrere det på din egen nettside. Og det her er rent praktisk. Det er egentlig veldig gøy. Men man kan velge selvfølgelig å se på det som noe herk. Men man kan gjøre innmari mye på veldig lette måter. Så vi skal vise litt av det, og så er det en opplegg som tvinger dere til å gjøre en god del forskjellige ting. Så jeg kommer kanskje bare til å prate 20 minutter, og så viser jeg dere litt, så blir jeg sikkert ferdig før tida i dag, kanskje. Vi får se. Nok om været. Forelesning. Ja, det er litt pretensiøst å kalle det multimedia, for vi gjør veldig lite med multimedia, men det er noe lov til å kalle det for det. Så vi skal innom lyd og bilde og sånne ting, og så skal vi se på en del tjenester som vi kan dele. Typisk da, på nettstedet ditt så har du tekst, du har kanskje lyd, og du har helt sikkert bilder. Og noen av dere har kanskje allerede prøvd levende bilder, såkalt video. YouTube for eksempel. Hvis dere ikke har gjort det allerede, så skal vi gjøre det i obliggen. Hvorfor gjør vi det her? Ja, noen liker å si at et bilde sier mer enn 1000 ord, men det er jo ikke alltid sant. Men det handler litt om å gjøre nettstedet attraktivt, levende, spennende. Så selv om jeg foretrekker bare tekst, så pleier jeg å hive med noen bilder, fordi at jeg vet at ikke alle er som meg. Så det er veldig ofte det handler om, men noen ganger så er bilder den beste måten å vise ting på. Vi minner om noen gang om at hvis du bruker sånne ting, så må du ha en alternativ form. Dytter du inn et bilde som har mening, så husk å sette alt-teksten, sånn så blinde også kan få utnytte av det. Legger du inn en video, så legg inn en beskrivelse av videoen. Ikke skriv hele teksten til videoen, det trenger dere ikke gjøre. Men altså, selv om vi begynner å bruke bilder, så må vi ikke glemme det her at vi skal tenke på alle brukerne våre. Så går det an å ta det her innmari teknisk. Det går an å virkelig sette seg inn i detaljene rundt det her. Og det er masse spennende teknologisk på hvordan man koder bilder effektivt, så de ikke skal bli så store. Hvordan du gjør det samme med lyd, og hvordan du slår det her sammen. For moro skyld så har jeg lista noen formater her. På lyd så er det jo sånn at alle sammen har hørt om MP3. Før, for 10 år siden, så hadde man et eget ord. Man kalte det MP3-spiller, hvor man begynte å gå rundt med iPod-er og sånne ting. Man snakker ikke så mye om det lenger, men det er det vanligste formatet. Så har jeg med et som heter Vorbis, eller Ogg Vorbis, som er fint fordi at det er et helt åpent format. Helt nytt format. Og så er det noe Windows Media, audio og så videre. På bilder så er det viktig å klare å huske å skille mellom pikselbasert format og vektor. Og på piksel så skjønner dere at da beskriver du rett og slett fargen på hver piksel i bildet. Så hvis du har et bilde som er 4000 ganger 4000 piksler altså, så er det da 16 millioner piksler, og så beskriver du rett og slett fargen på hver piksel. Hvis man gjør det så banalt, så blir det selvfølgelig gigantiske filer, så man gjør det litt mer fornuftig enn det når man lagrer det, men i prinsippet så er det det man gjør. Et stort lerret med firkanter på, 4000 i hver retning. Og når man tar det store lerretet og krymper det ned til at det passer på en dataskjerm, så blir det utrolig skarpt. Sånn som når vi har tatt et bilde med et digitalkamera eller mobilen vår. Men tar du det samme bildet og strekker det ut, kanskje på den største lerretet du har i huset ditt, så vil du faktisk begynne å se
Ikke på 4000 ganger 4000, men med litt mindre så vil du se at det blir kornete. Så det er poenget med pikselbasert, at det har sin begrensning på oppløsning. Gjør du det stort nok, så blir det stygt. Og blir det for stort, så blir det stort å bruke på nettsida. Det tar lang tid å laste ned. Derfor så har man laget noe annet som heter vektorbasert. Og det beskriver rett og slett hvordan bildet skal tegnes. Så her, i midten her nå, så skal jeg tegne en sirkel rundt. Det skal bli sola mi. Og inni den sirkelen så skal jeg ha det gult, for det er sola. Ut fra den sirkelen skal det gå masse streker utover, som jeg definerer med startpunkt og sluttpunkt. Og så tegner jeg en fin horisont, og så videre. Så alt sammen er matematisk definert med punktene det skal gå mellom, hvordan type linje det er, fargen på den linja, og hvordan det skal eventuelt fylles inn. Fordelen med de her er at de kan, gitt hvor mye informasjon du har i bildet ditt, da, men hvis det er et enkelt bilde, for eksempel en logo for et firma, så kan du lage en bitte liten fil som samme hvor stor du blåser den opp, så er den sylskarp. Så det er rett og slett en måte å programmere hvordan bildet skal se ut. Tidligere så var det PDF, som på en måte var det formatet man brukte hvis man skulle ha vektorbasert grafikk. Men det er ikke tilfellet lenger. Nå er det SVG som gjelder. Scalable Vector Graphics. Og for de av dere som er bitte litt IT-interessert, så bør dere sette dere litt inn i det. Det er rett og slett et programmeringsspråk for å tegne bilder. Et enkelt et. By the way, hvis du tar et pikselbasert bilde, JPEG, og pakker det inn i en PDF, så blir det ikke plutselig vektorbasert. Så for eksempel når du tar et dokument og skanner det i printeren, og så får du en PDF tilbake, så er det selvfølgelig ikke vektorbasert. PS, det er en gammel standard som heter PostScript, som bare er vektorbasert. Og så har du Flash-formatet, som også er vektorbasert. Ok, det var bilder, som er veldig spennende. Så har vi video, som altså er, da mener jeg, levende bilder uten lyd. For når du har det vi ser på som en vanlig video, så er det faktisk to separate kilder. Det er en lydfil og en videofil. Eller en filmfil, eller hva du skal kalle det. Som man kjører av samtidig. Og stort sett så er det synkront. Vi merker det veldig ofte, veldig fort når det er feil. Men da er det, kan det være avspilleren eller pakkingen som er feil. Så videoformater, da er det den der H264 som er mest dominerende. Som er en nyere standard og som gjør oss flott oppløsning og flott komprimering. VP8, det er Google sitt format på et forsøk på å lage noe enda mer effektivt. Og så har vi den OGG-varianten som er åpen kildekode. Og så har du MPEG-2, og så har du til og med GIF og PNG kan animeres hvis man har lyst. Det er ikke noen som gjør det. Og før så var Real Video stort, og Windows Media Video var fint. Men det er utrolig mye som er H264 nå. Så hva gjør du da for å få en ordentlig video, sånn som vi er vant til, med lyd og bilde? Jo, da tar du et containerformat. Og det er de formatene vi egentlig kjenner til. Dere tar opp noe med telefonen, så er det veldig ofte MP4 eller AVI. Så når jeg tar opp opptak av forelesning i dag, så får jeg en AVI-fil tilbake. Men da skal du være klar over at de der beholder- eller containerformatene, de kan inneholde veldig mye rart. Det er rett og slett en container som forteller hva som er inni og hvordan det skal tolkes, men innholdet kan være noe annet. Så MP4 der for eksempel, den behøver ikke inneholde MPEG. Den kan gjerne inneholde, og som regel så gjør den kanskje det, en H264. Ja. Mer enn nok. Husk at det finnes pikselbaserte og vektorbaserte bilder. Velg riktig. Skjønn at når man ser på video, så er det faktisk et beholder- eller containerformat man ser på, som består av lyd og bildefil. Og derfor så kan man fint redigere det her også. Man kan pakke det ut. Og i redigeringsprogram så kan man redigere lyden og bildene hver for seg og i det hele tatt slå seg løs. Hvordan bruker vi det her på vårt nettsted? Jo, bilder har dere blitt tvunget til å prøve når dere skrev HTML-kode. Så da brukte dere image-taggen og satt source bare. Og det gikk jo helt fint.
Skal du laste ned en fil, så er det jo rett og slett det samme som en lenke. Hvis du har tatt bilde med mobilen din, og så laster du det opp på hjemmesiden din, og så vil du at familien din skal se den fila, så er det bare, kan de bare laste ned fila, for den er vanligvis ikke kjempestor. Og da blir det egentlig bare som et vanlig dokument, og du lager en lenke. Et A-element med en HRF som peker til fila. Og selvfølgelig en beskrivende tekst, ikke noe klikk her. Hvis du skal integrere filmen sånn som den vises på nettsida di, altså ikke nedlasting, så brukte vi tidligere det som kalles object. Gjerne kombinert med en embed tag. Så du hadde både object og embed, en ganske stor clash med kode, kunne fort bli en 10-15 linjer, som gjorde at du kunne spille og vise filmen din. Det der har vi gått mer og mer bort ifra. Det kommer på neste slide, for det har kommet en ny standard som heter HTML5. Som de selvfølgelig da bare har døpt om til HTML, da, for å gjøre det forvirrende. Hvis dere skal vise hva som helst, og da mener jeg egentlig hvilken som helst annen nettside, så kan du bruke det som heter en iframe. Og en iframe er rett og slett en boks på nettsida di, en frame altså, som henter innholdet sitt fra et annet sted. Så når vi viser et kart fra Google Maps, som vi skal gjøre etterpå, så vil dere se at det er en iframe. Så det er en ganske bra løsning, en ganske vanlig løsning nå. Men det finnes fortsatt nettsteder som gir dere såkalt innbyggingskode eller embed-kode som bruker embed-taggen. Men veldig mye er iframe. Så ja, når vi skal hente ting fra andre nettsteder, så er det embedding, gjerne det ordet det står, eller innebygging hvis det er oversatt til norsk. Og ofte så er det litt skjult, men hvis man klikker på den knappen hvor det står share eller del hvis det er oversatt, så kommer da valget opp send på e-post, Twitter, Facebook, Google+, og så står det da til slutt bygg inn på nettstedet ditt. Så nesten alle har det der. Ja, så HTML5, det er jo en forbedret versjon av HTML, så hvordan inkluderer du lyd? Jo, audio, og så sier du source. Akkurat sånn som med image. Skal du ha en video? Ja, da sier du video, source, ferdig. Så enkelt. Og det som er bra med det der, er at da er det også integrert en avspiller. Så bare du har lydfiler, så vil det i nettleseren komme opp play og pause og sånne ting, hvis du gjør det på den måten der. Alle tingene er integrert i standarden, i stedet for at du må laste opp filen din på YouTube og spille den av derfra. Det her fungerer ganske bra, men de har fortsatt klart å gjøre det sånn at de forskjellige nettleserne er mest glad i hvert sitt format. Så skal du gjøre det her, så må du da typisk ha filene dine i 2-3 forskjellige format. Derfor så, og av andre grunner, så er det veldig mange som fortsatt bruker YouTube og sånne ting, og vi skal komme tilbake til det. Men i utgangspunktet så er det så enkelt. Akkurat sånn som med bildet, hvor du sier image, så sier du her audio og video. Og da kan du, hvis du legger på noen parametre, så kan du si at den skal autostarte, eller den skal starte midt i filmen, den skal spilles av så og så fort. Knappene for å starte og stoppe skal vises eller ikke vises, og i det hele tatt, man kan slå seg løs. Så det her var teknologien. Hvilke tagger vi bruker for å, altså hvilken HTML-kode vi bruker for å vise det her, og litt om formatet. Så hva mer kan vi gjøre på nett da, hvis vi skal jobbe med multimedia? Jo, vi kan faktisk redigere alt sammen vi holder på med på nett. Du trenger ikke lenger installere programvare på din egen maskin. Du kan redigere bilder, du kan redigere film, og dermed redigerer du også lyd på nettet, og det fungerer ganske bra. Så på YouTube for eksempel, så kan du slå sammen to filmer, sette inn en introvideo i starten, du kan fjerne de tingene du sier feil,
legge inn et ekstra slider og sette inn sånn takketekst på slutten. Det er selvfølgelig raskere å gjøre det lokalt på din egen maskin hvis du har programvare og du vet hvilken programvare du trenger osv. Men du kan faktisk helt fint gjøre det på nett. Redigering av bilder har blitt utrolig bra. Det er sikkert noen som har brukt Photoshop og syns det er fantastisk. Noen har brukt GIMP og syns det også er fantastisk. Og det er ikke like bra på nett, men du har utrolig mange muligheter. Og jeg er ikke helt sikker på hva som er best nå, men piksler er i hvert fall veldig bra. Jeg har lenke til det etterpå. Hva mer gjør vi? Jo, vi deler ting vi har. Vi deler kalenderen vår. Vi deler kart vi har lagd. Vi deler presentasjoner vi har lagd. Og vi deler generelle dokumenter. Fordi at det er en effektiv måte å gjøre det på istedenfor å sende det på e-post og ha det låst ned. Andre ting vi kan gjøre, er såkalt mashups. Og noen liker å kalle det Web 2.0 osv. Jeg har ikke tenkt å prate noe mer om det, selv om jeg ofte i andre kurs har prata masse om det. Men en mashup er rett og slett at du tar data fra to tjenester og slår det sammen. Og det aller vanligste er å bruke kart. Så 98% av eksemplene dere ser, så vil det være et kart og så viktige data på toppen. Så nå skal jeg vise dere et eksempel på et så viktig datasett. Her har vi noe som NRK har lagd. Det er fra 1976 til 2015, og det viser Norge Rundt-innslag plassert på kartet. Og da er vi selvfølgelig interessert i å vite hva som foregår rundt omkring her omkring. Vi kan gå litt nærmere inn på Molde her. Oi, oi, oi. Ja, så det har vært noe ute på Djupedalen, ser det nesten ut som. Og ute på Hjertøya osv. Poenget mitt er at ved bakgrunnen her så ligger det et vanlig kart. Helt nede i venstre hjørne så ser dere at det står Mapbox og OpenStreetMap, så det kartet kommer fra de to kildene. Kartet ligger bak. NRK-innslaget ligger rett og slett i en database hvor de har lagt inn en beskrivelse, en URL og koordinater. Og så viser man det på et kart. Det her er selvfølgelig bare artig, men det fins mange nyttige kart som viser kriminalitet, jordskjelv, flystyrter, gudene veit. Ja. Poenget er iallfall at alt det her vi gjør, det kan du velge å integrere på ditt eget nettsted. Og det her skal jeg stoppe et lite øyeblikk. Og det er at når du har besøkende som har endelig kommet for å se på nettstedet ditt, så vil du helst at de ikke forsvinner. Du vil at de skal bli værende der. Så hvis du har en YouTube-film som du har lyst til å vise dem, så vil du helst vise dem på ditt eget nettsted istedenfor at de klikker på ei lenke, går til YouTube og aldri kommer tilbake igjen. For på YouTube så fant de 40.000 andre spennende filmer. Derfor så bygger vi inn. Vi bygger inn tingene på vårt nettsted for å holde de besøkende der. Det er den eneste grunnen, egentlig. Det er selvfølgelig fint og lekkert, det er noe greit nok, men det er faktisk viktig å holde de der. Og gi de et godt tilbud osv. Så det er målet vårt. Ja. Hvis du har lyst til å se litt på, lese mer om det her, så hvis du har lyst til å se på formater og sånt, så er Wikipedia en god ressurs. Så bare klikk på den Wikipedia-lenka, så kan dere få litt mer nøyaktig og dyptgående informasjon om billed- og filmformater enn det jeg ga dere nå. Tjenester. Dere har jo allerede en Google-konto fordi at jeg tvang dere til det. Jeg tror de fleste gjorde det når de skulle ha Feedly. Hvis ikke dere har en Google-konto, så må dere skaffe dere nå for å gjøre denne obliggen. Og vi skal prøve Google Maps, og vi skal prøve Google Calendar. Om dere prøver Google Drive, det er ikke helt nødvendig, for dere kan velge å bruke Slideshare istedenfor. Så de neste tjenestene, det er Slideshare. Er det noen som har brukt det sjøl, altså? Ja, ja, ok, Lars. Greit, du teller ikke. Nei, men jeg skal si litt om det. Altså, Slideshare, det er rett og slett en tjeneste hvor du kan ta ja, de fleste når de tenker på presentasjoner, så tenker de på PowerPoint. Så la oss si at du tar PowerPointene dine og laster de opp der.
sånn at de blir tilgjengelige for hele verden. Og det er selvfølgelig kjempenyttig for alle de som driver og holder foredrag rundt omkring, men det er faktisk nyttig for oss andre også, hvis vi lager bra presentasjoner, fordi at vi bygger vår egen CV. Så særlig dere som er studenter, som lager ting, selv om det kan være ganske spesifikt i et kurs innenfor en bitte liten nisje, så push det ut på SlideShare for å vise en at du kan lage presentasjoner, og at du er til stede. Og det er rett og slett en veldig god kanal for å bygge merkevaren din da. Så det anbefaler jeg. Så når du skal publisere presentasjoner, om det nå er i PowerPoint eller i PDF, doesn't matter, bruk SlideShare. Andre ting, hvis det er rene dokumenter, tenk en Word-fil som du skal dele, da kan dere bruke Google Drive eller Google Docs da, til å gjøre det. Men presentasjoner ser alltid bedre ut i SlideShare. YouTube kjenner dere kjempegodt til. Vi bruker det masse. Har du en Google-konto, så har du allerede en YouTube-bruker. Ja. Det er selvfølgelig enda bedre plass å bygge merkevare. Da kan man selvfølgelig tjene seg rik. Hvis man sitter på gutterommet og snakker tull og spiller Minecraft, så kan man tjene 100 000 i måneden. Det er ikke så mange som kan gjøre det, men det er selvfølgelig noen få som klarer det. Flikker. Flikker var drithot for 10 år siden, og så gikk det litt ned igjen, og så er det kanskje på vei opp igjen, fordi at du nå kan ha vanvittig mye data, eller bilder der da, gratis. Det som skiller Flikker litt fra en del andre bildetjenester, er at det er mange profesjonelle som er der, altså det er utrolig mye fine bilder der, og så har de den her gode tingen med at de har lisenser på bildene. Så på Flikker så kan du velge å søke på bilder som har åpen lisens, så du kan fritt bruke dem. Og det vil vi prate mer om når vi snakker om lover og regler. For det er veldig, veldig mange av oss som låner da, bilder, og det er ikke lurt. Det er ikke lov, men på Flikker så kan du finne bilder som har åpen lisens. Ja, Pixlr, det er for redigering. Fotobucket, det er for lagring og redigering. Ying/screencast.com er kanskje den enkleste måten å lage screencast på. Du laster bare ned Ying, trykker på record, og så blir det pushet rett ut. Det er helt automatisert. Når jeg driver og tar opp denne forelesningen, så får jeg en fil som lagres lokalt, og så må jeg laste den på YouTube. Jeg på en måte gjør litt rand jobb. Med Ying så trenger du ikke tenke. Bare husk på å trykke på start og stopp da. Så det kan være artig. Da, hva skal vi gjøre inn neste torsdag? Jeg burde kanskje sagt, det er neste torsdag, påskeferie. Men hva skal dere gjøre fremover da? Bli kjent med de her tjenestene, fordi at det er nyttig, veldig, veldig nyttig, og fordi at det er en obligatorisk oppgave som dere må gjøre, som jeg skal vise dere om et øyeblikk. Ja. Når man snakker om sånne ting som det her da, så må man liksom prøve å følge med. Det bør jo dere gjøre, og hva skjer det av spennende ting der ute? Og det siste som skjedde som var spennende, det var det her. Er det noen som har prøvd det? Nei, det er ikke jeg heller. Men det her er selvfølgelig, det måtte jo bare komme, en strømlinjeform av tjeneste, hvor vi alle sammen kan streame alt vi gjør. Du tar rett og slett opp mobiltelefonen din, og så trykker du på record, og så går det rett ut på nettet via Twitter. Så da får du to ting på en gang. Du får Twitter, sånn så hele verden får vite om det, og så er det hele automatisk at det går ut. Det har vært noen tjenester som har gjort det her før, men det her er jo helt supert. Alle må jo ha det. Hvis dere tester det her ut, så vil dere oppdage at det er 97% søppel, og 3% som er kjempeviktig, fordi at de var de første som kom til en ulykke, eller de første som så ditt og datt. Så det er på en måte, hvis man klarer å filtrere, så er det der bra. Og sånn er Twitter også, forresten. Twitter er kjempebra hvis man klarer å filtrere ut det lille som man er interessert i. Ja, skal vi kjapt sjekke obligen? Svaret er ja, det skal vi.
Nå skal jeg ta det her litt med teskjær. For det første så er det en uthevet tekst der, hvor det står: «Det er ikke meningen at du skal installere og bruke Drupal-moduler i denne oppgaven, selv om det er mulig.» Dere som ser opptak, få det med dere også. Dere skal altså ikke installere en Google Maps-modul. Dere skal ikke installere en Google Calendar-modul. Vi skal integrere tjenestene sånn som de presenteres, fordi at da er det dere lærer også gyldig om dere er i WordPress, eller om dere skriver hjemmesida fra scratch, eller om dere redigerer hjemmesida til høyskolen, eller hva pokker. Og så er det etterpå, når dere har lært det her, så må dere gjerne finne ut det at jo, det er en steika god Drupal-modul som gjør det enda bedre. Ok, fine, men gjør det etterpå. Ta det her barnesteget først. Og når det står sånn som det er, så blir det selvfølgelig ikke godkjent da, hvis dere ikke klarer å få det med dere. Hva skal vi gjøre? Fem punkter. 1. Vi skal vise nyheter fra et annet nettsted. Og det gjør vi ved aggregatormodulen. Og det er rett og slett en modul som er allerede installert. Så jeg bryter ikke med punkt 1. Eller med første poengen her. Som rett og slett leser RSS-feeder fra andre nettsteder. Så hvis du vil ha de siste nyhetene fra VG-sporten på siden din, så bruker du den modulen. Jeg har laget en god videohjelp på den, som jeg skal peke på etterpå, som dere kan se. Du skal ha et kart som du har laget selv. Det betyr at du skal gå på Google My Maps, opprette et kart, legge inn litt informasjon. Jeg skal faktisk gjøre det en gang for dere etterpå, så slipper Lars å hjelpe dere alle sammen. Så skal vi ta en kalender, aktivitetsoversikt eller huskeliste. Der er det faktisk enklest å bruke Google Calendar, men det finnes mange andre tjenester der ute også som gir deg samme type funksjonalitet. Poenget er rett og slett at du kan tenke deg at du har et idrettslag, hvor det er enten mange ting du skal huske å gjøre, eller mange ting som skjer, og så er det da noen som vedlikeholder en liste, og så skal man dele den på best mulig måte, og da gjør du det sånn som det her. I stedet for at du driver og sender masse e-post, eller skjuler det og så videre. Punkt 4. Lag et kort dokument som du har laget selv og som er relevant for nettstedet ditt. For eksempel en bedriftspresentasjon eller organisasjonspresentasjon. Og da tenker jeg to slides, ikke sant? Treff fotballklubb. Ja, de har alt mulig rart. Og så neste slide som sier whatever. 14 lag. Også et fint bilde. Og så deler du det et eller annet sted. Jeg ville ha prøvd SlideShare, bare så dere har prøvd dem, men da må dere opprette enda en konto, så hvis dere er veldig late, så bruker dere Google Drive, hvor dere allerede har konto. Så dere tar altså og deler den, og så bygger dere den samme inn på nettsida di etterpå. Og det er faktisk veldig lett. Og så til slutt så må vi vise en video. Og da synes jeg egentlig at dere alle sammen bør ta frem mobilen, og enten filme noe dårlig vær, eller en skitur, eller kontoret ditt, eller synge en sang, eller hva som helst. Og så laster dere den opp et eller annet sted. Hvis dere ikke tør det, eller synes det blir for slitsomt, så må dere bare finne favorittfilmen din på YouTube, og integrere den på nettsida di. Eller på Vimeo. Jeg har forresten glemt å nevne Vimeo, som også er en bra tjeneste, men det er selvfølgelig kommet helt til skyggen av YouTube. Ja, så det er lista. Det er meningen at det skal være gøy og litt frustrerende, for at man gjør litt feil innimellom. Men nå skal jeg også prøve å gjøre Google Maps, og så ser vi hvordan det går. Velkommen til den nye mappen. Opprett et nytt kart. Kart uten navn. Det er veldig lurt å gi ting navn, altså. Molde test 1. Greit. Jeg bare søker meg inn til Molde, så slipper jeg å klikke dit. Ja, det er greit. Her oppe er verktøyene våre. Sett inn en markør. Tegne masse ting. Legg til veibeskrivelse, og det er dritkult. Altså, arrangerer du en fotballturnering, og så skal du fortelle folk at de skal kjøre fra fergeleie opp til treffhallen,
så kan du rett og slett lage ditt eget kart hvor du legger inn veibeskrivelsen som Google genererer. Det er gull verdt, altså. Ja, målestokk. Men jeg skal bare legge inn et punkt. Bare for å være kjedelig. Før du tatt høyskolen. Greit. Hva mer skal vi gjøre? Jo, vi skal tegne noen linjer. Ja, skal vi zoome litt inn først? Bare ta tak og... Skal vi se, der har vi stadion, ja. Sånn. Grense for et eller annet. Greit. Så her borte så ser dere hva vi har gjort. Vi har automatisk fått et informasjonslag. Altså når man lager avanserte bilder eller kart, så har du kartet som ligger bakerst, og så legger du lag oppå der. Og hvert lag kan inneholde informasjon eller bilder eller hva du vil. Hvis vi ikke gjør noe som helst, så dukker bare det der informasjonslag uten navn opp, og vi bruker bare det, og gjør det ikke mer avansert. Så det ligger her, og i tillegg så ligger da det søket mitt på Molde. Men det synes jeg er litt teit å ha der, så det kan jeg klikke bort, og da forsvant den grønne markøren. Ja. Er vi fornøyd? Ja. Da kan vi trykke på dele her. Og da spør den en gang til om navn og sånne ting, og det er vi fornøyd med. Og nå er det bare jeg som har tilgang, og det er privat. Og vi kan sende her lenke, men jeg skal avbryte, for det er ikke sånn vi har tenkt, hva vil dele, vi skal jo bygge det inn. Vi skal jo ikke sende her lenke på e-post, det var ikke det vi hadde lyst til. Og da må vi prøve å se om hva er, skjuler seg bak den her. Nytt kart, åpne kart, slett kart, angi standardvisning. Den er veldig grei forresten. Når dere har zoomet inn sånn som dere vil at kartet skal se ut, så klikker dere der, for da lagrer kartet at det er sånn det skal se ut når vi ser på det. Men der er det. Bygg inn på nettstedet mitt. Og da får mange av dere den feilmeldingen der. Ja, men kartet er jo ikke delt. Altså hvis du skal bygge det inn, så må det være offentlig sånn som andre kan se det. Så derfor så må vi gå tilbake til der vi var i sted. Så skal vi på dele igjen. Nå er jeg fornøyd med navnet. Hvem har tilgang? Privat? Nei, det må vi endre. Alle? Nei, offentlig. Absolutt alle. Fullført. Og da kan vi gå her, og så bygge inn på nettstedet mitt. Og da har de allerede markert koden. Og hvis dere ser nøye etter bak den blå skriften der, så står det iframe. Og så står det forskjellig, så jeg kopierer den. Ok. Og så... Da vil vi se om vi er vi fortsatt logget inn her. Kanskje. Kanskje ikke. Vi får se. Jo, jo, jo. Jeg mener, vi får se her. Skal vi legge til litt innhold? Legger til en side bare. Som jeg kaller kart. Ikke sant? Vi har jo laget et kart som jeg har lyst til å vise på siden. Og det første dere kommer til å gjøre, det er sånn. Lime det inn. Så nå her ser dere, bare for å forklare, at det er en kilde, det er hvor det er hentet fra. Og så står det bredde og høyde. Så hvis dere vil ha det her kartet større eller mindre, så endrer dere de her to tallene her, ikke sant? Så nå ser dere at en sånn umiddelbar ulempe med det her, hvis dere ikke gjør noe triks, er at det er hardkoda bredde og høyde. Man kan gjøre det responsivt og så videre med triks, men i utgangspunktet så har det det. Hvis jeg nå lagrer det her, så blir dessverre resultatet ikke sånn som du hadde ønsket. Er det der et kart? Nei, det er helt åpenbart ikke et kart. For det dere må huske på er at det skriveprogrammet dere har nå, er en såkalt VisiVig-editor. What you see is what you get. Så vi pastet inn denne HTML-koden. Ja, og da viser den HTML-koden. Hvis vi skal skrive HTML, så må vi slå av skriveprogrammet. Så la oss prøve en gang til. Edit. Og da er det to måter. Det ene er å klikke på den lenka under der, hvor du fjerner, hvor du går til plain text. Eller så bruker du source. Det går for det samme hva du gjør. Source. Og hvis jeg tar bort det som var der, og så limer jeg inn,
Sånn. Så går det sannsynligvis bedre. Det eneste problemet som kan gjenstå, da, det er at noen av dere fortsatt ikke har valgt full HTML som standard. Så hvis dere ikke har gjort det, hvis det står filtert HTML hos dere, så må dere velge full. Men jeg har da gjort sånn som jeg anbefalte dere, og gjort full HTML til standard, og da skal det vanligvis gå bra. Nå har vi i hvert fall fått en boks. Oh, yay! Med den fine grensa mi og den prikken på Aker stadion. Fantastisk. Det som er artig, er selvfølgelig at her kan du legge inn utrolig mye spennende. Du kan legge inn bilder, du kan tegne ruter og veibeskrivelser og i det hele tatt. Og hvis du har lyst til å vise satellittbildet istedenfor det her kartet der, så kan du det. Og du ligger vel allerede som et valg her nede for å bytte. Ta-ta. Så det er litt kult, da. Når jeg først snakka om å ha full HTML som standard, hvis dere har glemt hvor det er, så kan vi bare vise det en full fart. Configuration. Content authoring. Text formats. Og så passer dere på at full HTML er øverst i den lista der. Hvis dere ikke allerede har gjort det. Hvis vi skal se på en film på Vi kan ta og vise YouTube òg i samme slengen. Ja. Sånn. Hvis du nå har veldig lyst til å integrere den der på nettsida di, så ser dere at under her så er det 'del' og 'mer'. Hvis du trykker på 'del', så får du de vanlige valga bortover her. Veldig mange valg, pluss kortlenka. Men det vi skal gjøre, er å bygge inn. Som det står hvis det er på norsk. På engelsk så står det altså 'embed'. Og der kommer det nok en iframe-kode. Dere ser den slutter på iframe. Så kopierer du den, og så limer du den inn på samme måte. Ferdig! Veldig, veldig lett hvis man vet hvordan man gjør det. Og det var det jeg hadde tenkt å si i dag. Ferdig litt før tida. Håper at dere er inspirert til å prøve litt forskjellig. Ja, må huske den siste tingen. Aggregatormodulen, den kan være litt vanskelig. Derfor så må dere ikke glemme at jeg hadde lagd en videohjelp. Så den kan dere se. Videohjelp om aggregatormodulen i Drupal 7. For en selgende tittel. Men det er i hvert fall det det er, da. Så det kan Nei, jeg anbefaler Nei, hva skal jeg si? Bare prøv først. Men hvis dere kjører dere fast, så se på den videoen. Sparer dere mye tid. Men da er jeg ferdig. Takk for i dag.